Er dette skoleveien, så våkner du om morgenen da. Spesielt i dårlig vær. And a little, yeah, perfect. Good, good, good. You can look at the camera, please, yeah. Not more, not more, not more. Good. My school, det sa ikke jeg på skolen. Drittskole, sa jeg. You should have helmets. Jeg forbereder meg til et opptak, bare mentalt, og være innstillt på å prøve å få til et eller annet, men man kan ikke forberede seg på noe man ikke vet hva er. Hei. Hei, hello. Nice to meet you. Hello, hello. Are we taking pictures? Det å fotografere kjente personer, det er jo en ting, men det er jo noe jeg, det blir man kjent på, fordi det er kjente mennesker, men det utgjør bare en liten del av det jeg gjør. Dette er jo mye viktigere arbeid, og det er jo gåsehudet lettere å fotografere barn her enn en kjent person som har blitt fotografert 1000 ganger og er forvent. We went to the bridge today. The bridge, den skoleveien hun har, kan jo ikke være bare, for det er jo grøfter og groper og stein, og, så det er jo ikke noe E6 her sånn, men hun virker jo som hun takler dette her, hun kan jo dette ut og inn. Hun tente veldig på det, da vi har funnet at hun har duer, og hvis hun klarer å holde de duene, så er det jo nesten nøkkelen til hele bildet gjort. Beautiful. Det er jo et håp når, når hun viser en livsglede, og det er det hun gjør. Jeg vil at folk som ser bildet skal lete litt. Hva er det vi ser her? Hva er det vi prøver å få til? Hva foregår? Alle mann deler andre, de tar den etning. Abandi, hva deler de tar den? Madanne etning. Bak kulissene så ligger jo en helt annet lag av tristesse og sorg enn den fasaden alle mennesker vil spille en rolle. Og det er klart at det er ikke så lett å komme inn på skole her heller og være en av de svake fysisk, da smeller barn til da, og så er det kanskje ikke noe fora å fortelle det om. Så det er forferdelig trist. Da sier vi ha det da. Utrolig trist at verden skal være så blodig urettferdig. Jeg kan kjenne meg veldig igjen, fordi jeg var tross alt totalt alene i 2 år som barn, ved at jeg lå på sykehus fra jeg var 7 til jeg var 9. Med en hofteskade. Altså det var nådeløst. Det var 40 minutters besøkstid 5 dager i uken. Og en steinhard disiplin blant sykepleiere. Det er veldig lenge. Jeg kunne ikke lese før jeg var nesten 10 år. Det har gjort at jeg har fått en takknemlighet overfor livet, at jeg tar ikke noe som en selvfølge. Og det kan jeg bruke her. And a little, yeah, perfect, a little more again to camera. Jeg tror at jeg kommer til å fotografere de to veninnene sammen, fordi de virker som de har et utrolig samhold, og så er de litt like. Do you think I should have the hands with? Yeah, I think so, maybe. Yeah, because if you go closer. Det jeg håper at bildene skal gjøre er at man ser på disse menneskene og lar seg bevege på en eller annen måte og reflektere over den historien. Good, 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 good. Morten, my name is Morten. Even closer to, yeah, yeah, good. And the eyes in the camera. Jeg vet ikke hvordan det er å være død, men jeg, i hvert fall som bildemessig, så tenker jeg at jeg må lage noe mystikk ut av det. Jeg har snudd det hele til å prøve å dreie seg om en verdighet, altså. Det er liksom mitt store mål, få fram det vakreste i disse personene. How far do you carry your son every day? Yeah, every day. How many minutes? 20 minutes. 20 minutes, you're strong. You can look at the camera, please, yeah.
It's perfect. Thank you. Okay, no. Thank you. Okay, no problem. He's laughing all the time. Yeah, yeah. And joking too. Yeah. Alt depending on the family. Og jeg kjenner jo ikke noe med arbeidsløshet og sånn her, men jeg tror ikke det flust av jobber, og det klart at de blir stående tilbake i køen på absolutt alt. Samtidig så opplever jeg veldig mye ressurssterkhet og glede, og man blir jo helt slått ut over positiviteten. Nå er vi på vei til en pike som heter Bhagwati, og hun er svaksynt og har to svaksynte brødre. Problemet her er at siden de er svaksynte, må de sendes bort på en skole. Og dermed får ikke moren se dem så mye, og nå er de da hjemme på ferie. Oh, wow. So, what do you like the most in school? Det er min favorite subject, kuna, besides kuna. Favorite subject. Science? Wow! You're going to be a professor? Det er bare teacher, på college, ko, professor, teacher bannet, jo. Tula være. Not more, not more, not more. Det er jo ikke mulig å få tåke i dette landet, så da lager vi tåka selv. Ja, yeah, good, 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 good. That's all. Først og fremst må et bilde av de mennesker vi møter være et godt bilde. Så jeg må prøve å skape et bilde som har en estetikk ut over den personen. Absolutely wonderful. Det å ta bildet er ikke gøy, og det er et mareritt. Men det er en usikkerhet og en smerte og en uvisshet som gjør at man lever, som jeg aldri vil være foruten. Det er bare forbundet med nerver alle sammen. Gode nerver. Nå er vi ferdig med første etappe, så nå skal vi til Kathmandu og gjøre den siste innspurten. You look so nice with the dresses! Yeah! Vi fanger hele den fantastiske kulturen nepalsk. Dette er det viktigste stedet i hele Nepal. Den fantastiske kulturen for å hylle landet i tillegg til henne. Det ser fantastisk ut. Det er en uke ligger oppi her, og det er interessant. Og her ligger jo disse menneskene vi har fotografert via lysets møte med sølv. Og så ligger det her, skal de forløses i mørkerommet et par dager. Nå skal vi ned i hulen og lage sort-hvit-bildene, for de lages her, for de er analoge. Disse pinnene er til for å holde tilbake lyset, så de mørkeste partiene ikke blir for mørke. Det er lett å bevege kamera, men vanskelig å bevege mennesker. Og håpet er jo at man klarer å bevege noen mennesker følelsesmessig når de ser det. Det må jo være målet.